Favorittgrena mi, det tror jeg må være slalom. Det veldig høyt tempo, mye som skjer. Små marginer og små detaljer som avgjør om du lykkes eller mislykkes. Jeg blir nok aldri redd når jeg kjører. Det er mer den frykten for å mislykkes som kan gjøre meg nervøs. Det kan være familie, venner, kjæresten min, farmor. De har veldig mye kvaliteter som inspirerer meg. Min aller første pall. Det var veldig spesielt. Jeg hadde vært skadet lenge. Jeg kom tilbake, og da kom det noen tårer.